Vi har holdt på siden 2013. Det er klart det å få en pris fra denne juryen med så dyktige folk betyr veldig mye for oss. Vi har utviklet nå verdens beste løsning for lading av elbil på større områder. Da fungerer det veldig bra for borettslag, kommuner og de som har en større parkeringsplass å dekke. Så det betyr veldig mye, og dette er jo et bevis på at vi faktisk leverer det som vi påstår.